noe annet som barnevernet også gjør seg skyldig i, det er straffeloven paragraf 221, lyving i retten under ed. Og dette straffes med bot eller fengsel til 3 år, og, det er de som faktisk kommer med uriktige opplysninger til retten, politiet eller annen offentlig myndighet, eller ved å fabrikere bevis, eller ved en annen atferd skape et uriktig grunnlag for straffansvar. Så når barnevernet sitter der og kokulerer historier i retten, som de selv ikke har skrevet i rapportene en gang. Jeg var borte i en sak en gang, hvor det, for det første så kom de med en påståelse de ikke har skrevet i rapporten. Og når de får klage fra statsforvalteren, så kommer de med en helt annen bortforklaring. Når barnevernet kommer med en beskyldning i retten, som de ikke har engang skrevet på når de har vært på hjemmebesøk, eller at de kommer med påstander på hjemmebesøk i rapporten, som faktisk ikke har skjedd, så er jo det, til de grader fabrikering av bevis. Og da er jo spørsmålet vi bør stille oss, jobber de egentlig for barnets beste, eller for å berge sin egen arbeidsplass? For å si det sånn, jeg tror er mer at de skal berge seg selv. For de skjønner det, at hvis de tar feil her, så er de fucked, og de risikerer 3 års fengsel. Takk for meg.